God dag alle sammen, og hjertelig velkommen til min kanal. Mitt navn er Fredrik, og jeg har vært så heldig å få tilsett et ekstremt spennende spill som heter Horizon Zero Dawn av PlayStation Norge, så tusen hjertelig takk til dere. Akkurat nå så er vi i gravelagret. Det vi skal ta og gjøre nå er å sette strøm på den gamle døra, og det er den gamle døra sånn her, så vi må da bruke den her fokusen som vi har på øret. Du ser at det lyset er blått på høyre øre til en spilleren her. Jeg må bare si at hvis du har spillet her, eller skal du kjøpe det, så er det her litt av spoilers, for det her er ganske langt inn i spillet. Men jeg anbefaler i hvert fall å se den, for det her er et superspennende og ikke minst et bra spill. Som har strømledninger må gå til en altså strømskilde, det må du sikkert gjøre. Der ser det som noe kodesystem, og det er det sikkert. Kanskje det skjer i sjakten, så da må vi i alle fall ta og hoppe over der. Skal vi så klare det? Det er så vidt altså, det er akkurat så vidt. Ok, kjempespennende. Jeg har ikke sett den disse siden jeg var barn. Ok, så det er såpass også, ja. Så her viser jeg egentlig meg koden med en eneste gang, så det var jo egentlig ganske greit, spør du meg. Ja, det var jo egentlig for så vidt ganske rett å bare vise meg koden. Det er jo kjempelurt. Da har jeg egentlig tatt oss gjort det. 3 strømlinger, 3 skylder, det var 1. Ok, det var 1 strømskylde. Og da har jeg flere strømskylder enn det der. Ok, da kan jeg bare ta hopp med, kan ikke det? Slutt man det? Ja, det gjør ikke vi. Tar vi en boks til, kodeboks, og der har vi litt andre symboler. Det var akkurat samme som var oppå der, men jeg tror nok jeg for så vidt forstår det. De her skal helt ned, for de røde, de vises ikke på boksen der. De er vekk, så da... Nei, oi sånn, det var feil. Det var ikke riktig, så da antar jeg at jeg skal ha den ned her da. Og det var riktig. 2, så 1 til, kjempebra. Og den siste, der er den eventuelt den siste. Her er veldig vanlig, og så må jeg sende kodeboksen. Ok, her står det faktisk ikke, nei, på hva koden er. Ohoho. Hva er spennende? Her ligger det i alle fall en lydfil som jeg kan ta og høre. Hey, y'all wanted to know how I remember the geotherm system reboot? Omstart, hør her. Fyr nord om sommeren, øst om våren, vest om høsten og sør om vinteren. Ok, da skal det her være viktig da. Det er det, vet du. Herlig. Da har vi i alle fall klart alt sammen. Fortsett å utforske gravlagret. Det skal vi ta og gjøre. Da må vi i alle fall ta og komme oss opp, og da er jeg superspent på å se hva som er inn her, for jeg har ikke kommet meg så langt før. Og det skal i alle fall tydeligvis være ganske svært, fordi at hele målet med spillet her er å finne ut hvem som er mora. Se det her. Lyden av verktøy og stemmer. Det vil si at det faktisk er fiende her, så det blir litt krigsgreier i det her, altså. Ok, så det blir litt sånn... Det blir litt kriging, for å si det sånn. Da må jeg bare se om jeg har absolutt alt av ammunisjon. Der. Dem kan jeg ikke lage flere av, og så skal jeg bare ta skannet. Og her har vi en god første, der har vi en... Forventet åtselter. Jeg er litt usikker på hva det er. Men jeg har i alle fall fiender her nå. Prøve å rykke i alle fall litt inn. Sånn, prøv å hoppe inn her. Herlig, og så ser jeg bare på noen rammene her nå, om det er noen mennesker som nærmer seg. Og det er det ikke. Ok, da skal jeg bruke denne presisjonsspill. Så skal jeg bare, bam, rett i hodet. Herlig, da var han tatt ut. Og det er vel ingen som kan komme inn her, tenker jeg. Jeg håper ingen kommer her. Ok, vi kan se inn her da. Det kan vi ta og gjøre. Her finner vi noen metallskål, vi finner medisinsk et eller annet greier, og så finner vi en forsyningskasse med masse spennende greier. Ok, men det er jo ganske kult da, det er ganske spennende. Så da skal jeg ta og bevege meg litt videre. Tar oss og går opp her. Og da er det vel ingen som kan se meg her nå, tenker jeg. Der er 2 stykker. Det er ikke så lurt. Og der ser jeg. Han tar oss bare. Alle får for noe. Så prøver jeg heller å ta ut den her istedenfor. Der. Nå fikk jeg ut den her, og han der så det ikke. Kjempebra. Dette er jo ekstremt spennende, faktisk. Skal jeg prøve å snike meg inn på han her. Og der var han også ut. Nå har jeg nesten tatt ut alle sammen. Veldig, veldig sneaky. For å si sånn, nå... Ops! Ops. Han der... Oi! Han der har faktisk en ganske bra maskin, for å si sånn. Og nå tror jeg de hører meg. Jeg skal komme vekk. Oppen her. Uh-oh. Var det her liksom... Der kommer han, ja. Er det her liksom dommedagen min, skulle du si? For det der er faktisk en... Ok, det der er noe jeg ikke har lyst til å fighte imot, for å si sånn. Han der var litt skummel, han der også. Men jeg kan ikke ta den der. Jeg må bare få ham rett og slett til å komme seg tilbake. Ok, jeg tror ikke de så meg. Jeg må være mye mer forsiktig enn det jeg har vært akkurat nå. For nå var jeg ikke forsiktig i det hele tatt. Jeg er veldig redd for det våpenet til han der som er her. For det der er et superaktivt våpen. Skal vi se om jeg kan bare få ta den rett ut. Det fikk jeg ikke til, vet du. Ikke på fortet hans, for å si sånn. Det skjer ikke. Så jeg må prøve rett og slett å kapre noen, altså. Jeg må kanskje bruke en sånn stein etter eller annet for å ta dem ut. Vi får se. Jeg tror kanskje jeg kan ta ut den der uten at jeg skal gjøre noe skade. Skal bare ta oss og dobbeltsjekke. Jeg kan ikke ta og drepe noen som er allerede der, på en måte. Jeg kan ikke ta oss og drepe noen som er her, for da kommer han der skumle greiene her til å se den. Mest sannsynlig. Nå kommer han der opp. Og da. Det skal han egentlig... Nei, den vil ikke komme opp til dem for. Ok, men det forstår jeg ganske greit, da. Det forstår jeg ganske greit. Ok, så jeg er litt usikker på hva jeg skal ta og gjøre nå. Hva blir mitt neste steg? Hvem er det egentlig jeg skal ta ut? For jeg ser ikke så veldig godt. Jeg har ikke så veldig godt overblikk her nå. Der er vi 2 stykker, og vi har en god del her nå. Jeg kan prøve i hvert fall å kapre han der. Vekk fra alle sammen. Der. Oi, shit, det er ikke bra, det er ikke bra. Der tok vi en. Ok, og der så han er med. Åh, han er så med. Nei, der har vi, vet du. Der har vi. Nå har vi gjort det. Da må jeg bare ta og springe. Nå har jeg gjort det. Det der var overhodet ikke bra i det hele tatt. Og han der er ganske litt for, men han ser ut som vi får ut nå. Der, nå skal vi få han ut. Skyver litt frampiller på han. Det var ikke meningen å gjøre. Hva skjer ikke dem her? Hva skjer? Hallo, jeg er her. Der, vet du, nå kommer han store beist der, vet du. Og han er jeg særdeles ikke akkurat redd for, men jeg har ikke så... Åh, der var den da! Ok, greit det! Der er han! Jeg skal prøve å ta ut den her i fall. Nå skal jeg ta en sånn kritisk straff på han, så jeg tar den ut med en gang. Og der kom han med ut med dere der våpenet som jeg så full av hatet. Flengepil, noe jeg skal ta oss og bruke nå. På han, der, skjønner han rett i hodet. Superfarlig, han eksploderer. Og der kommer han der også, ja! Ikke rustet for den combaten her, for å si sånn. Men den skader mye også, vet du, det er verste. Ikke prøv deg heller på å blåte dem ut. Ikke prøv deg heller. Ikke du heller. Ikke ut så prøv heller, vet du. Har vi en til, eller? Er det en til som ønsker å komme og fighte? Det er det så absolutt ikke. Kjempebra, det tror jeg er ganske klart overker. Det var veldig, veldig intenst, for å si det sånn. Herregud, jeg var egentlig ganske sikker på at jeg kom til å dø der. Men det gjør jeg ikke, ja. Så jeg skal ta med alt viktige greier som vi kan ta og få bruk for. Ok, så vi skal ta oss og springe opp dit, ja, ok. Me understand. Da må vi ta hopp hit. Det gikk for så vidt ganske fint. Og så må jeg over her. Åh, det er så nærme. Minner meg litt om en charte der jeg beveger sånn her også. Jeg tror faktisk det er ganske likt som en charte der jeg hoppinga og sånn her også, faktisk. Jeg tenker meg om. Da skal vi ta oss og komme oss opp. Og så har jeg supersympelskjegg og så venter oss her. Her ser det ut som det er noe spennende også. Her ser det ut som det er masse spennende greier. Ok, jeg er ikke sikker på hva det var, men jeg ønsker ikke å utforske det der akkurat nå. Jeg er veldig glad i historie og høre på ting, men det tror jeg ikke jeg skal ta og gjøre akkurat på film, skal du si. Her ser det ut som vi gjør noe greier, vet du, for her er det noe fingerscan-print-greier. Aktiver holoprosjektor. Her ser det ut som et ganske stort møterom også. Det er et kart. planet Earth, Aloy. It's not flat like you thought. Why would I think that? During eclipses, the shadow cast on the moon is curved. So our world is a globe. And it looks like this, in the distance. We'll discuss this another time. Back to the matter at hand. The Faro robots were spreading across the world, eating everything up. Somehow, Elisabeth stopped them before it was too late. But how? Ok, så på en måte, jeg tror det at hele verden her, den er da ikke, hva skal jeg si, ikke forheksa, men jeg tror at den er overtatt av sånne monstre som dere så i stad. Og det kryr av sånne store monstre på utsida av det som har drept, det er monstre som også, og det finnes demoner, finnes store dinosaurer, og det er rett og slett helt syke greier. Så nå skal jeg fortsette å utforske gravelagret. Nå får jeg masse medisinske greier, som vil si at jeg kanskje må ta og fighte enda mer, så da må jeg ta og crafte enda mer av det vi har. Der, og sånn. Og så må jeg ha litt mer biolid, som jeg finner der. Og da åpner døra her, og skal jeg sjekke hva som er inn her. Nå er jeg ekstremt spent på å sjekke hva som er her, altså. Og da begynner en liten cinematic. På et gigantisk monster. Fy flate! Det der er et gigantisk monster. Fy flate, se på svære monster der. Å, fy flate. Metalldjævel, ja. Her er metalldjævel. Og de prøver å vekke den til livet, ja. Se her, ja. Her gjør de et eller annet snåle greier. Prøver i alle fall å overta den, ser jeg. De klarer det sikkert også, og der er... Ja, det her er noen skikkelig syke dinosaurer, ass. Det er rett og slett metall-dinosaurer. For å si det sånn. Vi skal drepe døvringeren og eklipsedatene. Det kan vi ta oss gjøre. Og så da de her ikke ser meg, så er jeg ganske happy. Så skal jeg bruke den prestasjonsspillet her nå, så skal vi ta oss nok ut av denne kisten her. Enkelt og greit. Vi skal ta nok ut av denne her også, for den er stå helt stille. Så for så vidt når det ingen skjer den, så er det vel egentlig ganske greit. Der så han det, da kan jeg enkelt ta og skyte han ut. Har jeg noe flere kan ta ut her nå? Nå så han, vet du! Nå så han det. Og han her skjøyter man, jeg vet du. Ikke bra i det hele tatt. Å, fy flate, hva i alle dager han har laget av? Jeg må prøve å ødelegge komponentene. Med han der. Å, der kom det enda, vet du. Nei, du må ta oss... Nå må du ta og... Ok, det var litt uforventet. For nå tenkte jeg jo selvfølgelig at jeg skulle ta og slå igjen der, og det klarte jeg jo selvfølgelig også, men hun ville ikke det. Hun ville heller gå i cover, det skjønner jeg jo selvfølgelig. Skal vi se, den der er sikkert veldig sårbar. Ta tariaten der, samme som den der også. Her har vi ingen ammunisjon på den her igjen. Det er ikke så veldig, veldig bra. Åh, de skyter jo, han skyter sånn bare det, vet du. Han har skikkelig tatt meg ut. Hvis jeg kan komme meg nærmere, så kan jeg ta og slå den, kan jeg? Prøv det. Nei, det kan jeg ikke like. Å, fy flate. Å, det kunne jeg ikke, vet du. Jeg kan ikke ta og... Det kunne jeg stått for ikke. Jeg kan ikke ta og gå nærmere og slå den. Det gikk i alle fall ikke. Nå bare kom meg vekk. Ja, du må ikke gå ned der, nei. Kjære deg. Kjære frøk igjen. Nå må du... Kom deg på plass her nå. Prøv igjen deg. Og han har mye liv igjen. Han har fryktelig mye liv her nå. Det er ikke noe småttere der, altså. Det er overhodet ikke noe småttere. Det er ikke det. Ikke i det hele tatt heller. Så det kommer til å ta en utrolig god stund før jeg klarer å ta ut det der monsteret der. Jeg har ikke nok tid igjen på kameraet mitt, for jeg begynner å gå veldig tom for strøm, og jeg begynner å gå veldig tom for plass på kortet. Så da må jeg si tusen hjertelig takk for at du så på videoen her. Hvis du likte den, så er det gjerne å klikke igjen en tommel opp, gjerne å kommentere, ta gjerne og abonner hvis du ikke har gjort det fra før av. Så får du ta og følge meg på Facebook, Instagram og Snapchat. Du finner linker i beskrivelsen, så gjør det i alle fall litt enklere for deg å komme deg dit. Så får du ha en fantastisk fin dag videre, så snakkes vi i morgen med en ny video. Og da er ikke selvfølgelig kameraet mitt tom for strøm. Ok, ha bra!